Nissan Ariya er en elbilmodell vi har ventet lenge på, og dette er en bil som melder seg på i familieklassen. Den kommer med store valgmuligheter på enten 2- eller 4-hjulsdrift, og den kommer også med 2 ulike batteristørrelser. Først og fremst er det den innvendige plassen som imponerer i Ariya, mens bagasjeplassen er begrenset. Modellen vi har testet her gir deg mulighet til å laste inntil 468 liter, men velger du 4-hjulsdrift er du nede på 415. Det er høyst begrenset. Ganske ukjent førermiljø til Nissan å være dette her. Det føles nesten litt påkostet. Overflatene er til dels eksklusive, helt til du kommer liksom ut i dørsiden og finner plassen lenger ned. Men overflatene er myke og behagelige. Setene for så vidt forseggjort. Her er det både varme og ventilering i setene, som i sin tur drar prislappen på denne bilen opp. Ariya er jo en bilmodell som du kan kjøpe fra under 400 000 med minste batteripakka på 63 kWh. Litt avhengig av hvilken variant du velger av Ariya, så har du en oppgitt VLTP-rekkevidde på mellom ca. 400 og 500 km. Og det er for 24 kWh, og det betyr jo da i praksis at du betaler noe sånt som litt over 4 000 kroner per kilowattime ekstra batteripakke i bilen. Foran meg er det en stor skjerm. I instrumentpanelet så er det veldig gjenkjennelig at det er en Nissan. Visningen er den samme som vi kjenner igjen fra Leaf. Klart minus med instrumenteringen er at det ikke finnes en ordentlig kjørecomputer som gir deg en god trippteller. Men du får energiforbruk og gjennomsnittsfart, for så vidt greit. Og så er det da en fin berøringsskjerm i midten som er relativt lett å manøvrere i, og som har grei responsivitet. Utover det så er det haptiske knapper, det vil si sånne, du trykker litt på de, og så får du respons. En helt annen Nissan-verden i praksis enn det vi er vant til å se. Så kan jeg legge til at støykomforten her er meget bra. Forkler godt at den ruller på 21-tommere, som den testbilen her gjør. Til å sjekke plassforholdene i bilene har jeg en svært hyggelig kollega som kommer trillende inn her. Rune. Nissan Ariya har et bagasjerom på 468 liter, men bilen er ganske lang og brei. Derfor så får vi faktisk plass til 130 literen, 35 literen og 2 stykk 85 litere. Det er med bagasjeromsgulvet på det laveste, og da er egentlig bagasjerommet litt vanskelig å laste, for det blir en kjempeterskel på framkant her sånn. Bagasjeromsgulvet er jo todelt, kanskje litt rart, men gir også muligheter, som for eksempel plastposeholder her nede og 2 rom på siden. Og så har du 40-60-deling av bakseteryggen. Gode materialvalg i Nissan, deilig og mjukt, og du har faktisk justerbart seterygg her også. Setter den i bakerste posisjon, så sitter jeg egentlig veldig godt her. Har varme i begge 2 yttersetene. USB, USB-C. Litt lite plass, rett og slett trangt under setet, som er stilt til meg på 1,89. Men kjempegod plass opp under taket. Og så er det selvfølgelig armlene med 2 koppholder her sånn. I midtsetet så sitter man OK, takket være at midtkonsollen den kan skyves fremover, og det er flatt gulv. Da er det ikke så veldig langt opp til taket lenger, men for små personer så er det helt tipptopp. Til tross for litt sporty taklinje så er det god plass inn døra her. Barnesetet får egentlig helt OK plass det også. Ikke veldig mye til overs bak meg. Som vanlig forovervendt barnestol får god plass. Og her kan det faktisk sitte en liten pjokk i midten også. Ariya har en egenvekt på 2118 kilo ifølge vognkortet. Vår kontrollveiing viser 2140, og bilen ruller på 20 tommer store hjul i vår test. I løpet av de 150 kilometerne med landeveistest, så får bilen en ganske standard forbruksprofil når det gjelder strøm. Og når vi ruller i mål, står vi igjen med et gjennomsnittlig strømforbruk på 1,72 kWh per mil. Det er hverken spesielt dårlig eller spesielt imponerende, ganske midt på treet, omtrent som motorveitesten, der vi kjører 20 km tur-retur på samme strekning og fikk et snitt på 2,01. Det gir en differanse på 17%, som sier mye om en bil som er ganske høy, og dermed også får en del luftmotstand.
Konklusjonen denne dagen at vi ikke helt oppe på VLTP-rekkevidden, som 533, det vil si opp til 533. Om vi kun ser på batteriprosenten, så gikk det med ca. en tredjedel, som igjen antyder laveste rekkevidde på rundt 450. Aria har en teoretisk maksfart på 130 kW ved hurtiglading. Det tar 33 minutter å lade batteriet i vårt standardintervall, nemlig 10-80%, som bra, og vi får en gjennomsnittseffekt på 101,8 kW. Det ladeforløpet gir da en snitteffekt på 101,8 kW, som absolutt lar seg høre, og ikke minst fordi effekten holder seg over 100 kW, til batteriet har passert 60% fyllingsgrad. Vi noterer også at vi passerer 85% før effekten faller under 80 kW, og det gjør at du unntaksvis kan unne deg å stå litt lenger enn du ellers ville gjort. Som vi var inne på i starten, så kan du velge enten for- eller firehjulsdrift på Aria, og det både et spørsmål om pris, og om du ønsker mer eller mindre tilhengervekt. Differansen her på tilhengervekt 750 kilo til 1500 kilo, men sistnevnte kun for utgave med firehjulsdrift. Så på slutten av testperioden sitter vi igjen med et inntrykk av en jevnt over solid nykommer som ikke makter å bringe noe spesielt nytt til torgs, men rekkevidden og praktisk ladefart på et helt annet nivå enn Nissan har vist tidligere.